Hola amigos, jeg med på Playa de Ingles fremdeles. Begynner å havne skikkelig bitteskudd med disse videobloggene. Her kommer da et par klipp fra I forgårs. Vi var en tur I Puerto Mogan. Og da kommer to klipp her, og så kommer det enda flere klipp fra Puerto Mogan I neste videoblogg på grunn av at jeg må få rydda plass. På padden. Jeg har ikke plass til å laste opp alt samtidig. Altså, det rett og slett ikke plass. Så vi snakkes igjen snart med enda flere bilder fra Puerto Mogan. Nå starter vi med den gule undervannsbåten. Rafa, te lleva la señora, Rafa. Rafael, te lleva la mujer.
project. Hello, welcome. Looking nice, very nice. I have a picture of drive today. Fortsettelse følger, og hvis du veldig spesielt interessert, så kan du jo se de opptagene jeg laster opp til den YouTube-kanalen som heter Livet Uredigert. Vi snakker siden. Ha det bra!